God dag. En sykkelslang. Skeptisk? Ja. Få den største gjenstanden gjennom sykkelslangen. Du har 20 minutter. Tiden starter nå. Altså, hvordan måler man størst? Altså størst. Ja, som i at du er større enn meg, liksom? Ja. Sykkel, slang. Ok, Olli, jeg er klar. Jeg er ferdig. Ok. Ja. Jeg har gjort den sykkelslangen til et vesen og brukt min venn mytologi til å skrive et eventyr for å få det største jeg vet om gjennom sykkelslangen, som er jordkloden. Sykkelslangen. Ja, det var en gang en jordklode. Ja, hun hadde vært gjennom mange forskjellige tidsperioder. Hun hadde vært gjennom dinosaurtida, og hun hadde vært gjennom menneskeheten. Men kort tid etter at menneskeheten døde på grunn av global oppvarming, ja, da vokste det opp en ny vesen, sykkelslangen. Ja, denne tidsperioden ble kalt for sykkelslangen-perioden. Ja, sykkelslangen, det var en slange som kunne sykle. Det varte ikke lenge, fordi sykkelslangen var ikke god til å sykle, og døde etter få måneder. Og på den måten så var jordkloden gjennom sykkelslangen-perioden. Altså, ta den. Dette her er jo altså... Det blir jo for lett. Sånn. Da har vi den i bånd. Det kan være en lang gjenstand. Det kan være kjempelang gjenstand. Det er bra utgangspunkt. Ikke sant? Ja, men da har vi funnet ut det. Ah. Nei! Jeg tenker jo å finne, lage en størst mulig gjenstand først. Og da ser jeg de tre tønner. Altså, mens jeg driver med de idiotiske tannene her, så har sikkert Steinar funnet på noe sånn helt genialt. Ok. Der. Jeg er litt opptatt av at ikke den skal dette fra hverandre. For jeg mener, og jeg tror jeg har Atle med meg, på at hvis den rakner, at den går fra hverandre i det jeg elegant sender den gjennom, så er dette ikke godkjent. Alright. Nå er det egentlig bare tre ting liksom gjennom. Nå er den liksom gjennom. Nå er den liksom gjennom. Og den er gjennom, liksom. Hallo, kjapt spørsmål. Må jeg i løpet av det som er igjen nå? Ja, slangen igjennom, ja. Nei! To minutter igjen. Åja. En lang ting er lik en stor ting, og det er lett å få igjennom en gummislange. For da kan jeg bare flytte gummislangen sånn. Ja. Dette har ikke folk tenkt på. Men jeg kommer på det. Jeg må kanskje igjennom der. Hvor lenge er det, Nolly? 20 sekunder igjen. Ok. Finn et strå og tre det på, sier jeg, vet du, Olli. Hva er det du gjør? Alf Prøysen sier det er ringsaker eller noe sånt du ser han fra. Oi, hva så? Her. Her satt den. Hva er det? Oppgave løst. Problem... borte. Alt dette gikk gjennom. Ja. Fikk gjennom alle de tingene her. Ja. Det er en enheten, mener du. Som nå har delt seg opp til å bli flere ting. Han. Hva er gjennom? For hvis jeg klipper gjennom hele, legger den ut, og så ruller jeg for eksempel den der planta gjennom. Ja. Nå tar jeg altså og spretter den opp? Jeg spretter den opp, ja. Skifter ham? Ja. Ok. Da har jeg altså... Hvis du gidder å tråkke på den... Ja, det kan være. Sånn! Ja. Ikke sant? Ser du nå? Ja, ja, ja. Jeg ser for meg at flere av de andre nå driver og strever med å prøve å dra en tråd
gjennom slangen. Ja. At de ikke har skjønt at vi må åpne den. Inn i ventilen, liksom? Mm-hmm. Ja. Yes. Helt ærlig, jeg tror ikke det finnes noen smartere måte å løse det. Fornøyd? Ja. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!